Sport Extra byr på en klassiker i norsk ishockey, oppgjøret mellom Stjernen og Vålerenga. Men slik situasjonen har utviklet seg denne sesongen, så vil garantert ikke kveldens kamp gå over i historien. Slutspill er sagablått for Stjernen, Vålerenga er allerede seriemestre, og det betyr at kampen overhodet ikke har noen som helst betydning i det hele tatt. Og da var egentlig spørsmålet bare hvor mange pøkker ville det bli i Stjernemålet bak kveldens målvakt Bjørge Josefsen. På en kveld hvor Sparta Sarpsborg hadde spillefri, fikk Josefsen nok å gjøre allerede før røken etter fyrverkeri var borte fra Stjernehallen. Og etter drøye halvminuttet, når Thomas Hansen blir utvist for denne forseelsen, så fryktet de drøye 400 tilskuerne det verste. Vålerenga leier 5-5, og da kan man jo tenke seg når de har én spiller mer på isen. Bjørge Josefsen har ikke stått i Stjernemålet på noen uker, på grunn av sykdom og en god Pål Grotnes, men fikk altså sjansen i kveld. Hadde hektiske åpningsminutter. Vålerenga spiller fortsatt 5-4. Og skapte flere gode muligheter i sitt overtallsspill. Men Stjernens siste skanse hadde i høyeste grad sagt at han ville bidra i denne kampen. Godt hjulpet av gode forsvarsspillere. Og Stjernen greier faktisk å ri unna overtallsspillet til Vålerenga. Og man visste at man måtte kjempe og slåss i egen zone og nærmest stenge døra hvis man overhodet skulle ha mulighet til å være med i denne kampen. Stjernen med massevis av lette juniorspillere mot Vålerengas tunge, rutinerte mannskap. Dette er lagets niende skudd på mål etter knappe 7 minutters spill. Og Josefsen har redda alle så langt. Og her kommer Stjernens første, Morten Finstad. Da var det spilt 8 minutter i Stjernehallen. Så slurver Stjernen i midtsonen, og det straffer seg Tom Ivar Thomsen mellom bena på en ikke altfor heldig Bjørge Josefsen, og Vålerenga er i ledelse. Da var det spilt 8½ minutt. Men god Josefsen må kapitulere på et skudd han kanskje burde ha tatt. Og når Vålerenga skårer igjen bare 1 minutt og 20 sekunder senere ved Rune Fjelstad, så begynte man å frykte utklassingssifferet. Det er lekende lett og elegant når Rune Fjelstad på en glimrende pasning ikke gjør noen feil alene med Stjernens keeper. Drar ut målvakten og løfter pucken elegant i nettmaskene. 12 minutter er spilt av første periode når denne situasjonen oppstår. Bjørge Josefsen får et skudd i skuldra, går i isen og blir liggende. Og man fryktet i Stjernehallen at Josefsen var skada. Stjernen vet jo hva det vil si å ha skader. Men Bjørge kom seg på bena igjen. Og bare 26 sekunder senere, da snakker vi om effektiv spillestid, kommer Rune Fjelstad. Målskårer han alene med Josefsen igjen. Og denne gangen er det siste skansen som vinner. 15 minutter er spilt når Stjernen igjen får en mulighet. Det var ikke altfor mange av de i første periode. Fine kombinasjoner. Stefan Persson, Anders Kristiansen. Men Åke Liljebjørn er ikke lett å overliste, den tidligere svenske landslagskeeperen. Og i stedet for at Stjernen skulle fått noe framover, går Vålerenga rett i angrep. Og det er Morten Ask som kontant setter inn 3-0. Bjørge Josefsen er sjanseløs, og dette er demonstrasjon i effektivitet. Stjernens avslutninger er for lette og enkle, mens Vålerengas er presise og kontante. Og dermed så står det altså 3-0. 15-21 er spilt av første periode. Men Stjernen kom mer med i sluttminuttene. Thomas Hansen får sjansen, før André Mannskov Hansen er framme på returen. Og med 2½ minutt igjen å spille av de første 20 minuttene, blir etter hvert Erik Tveten utvist. Først Kevin Berg med skudd. Stjernen biter seg fast i Vålerengas sone. Det var ganske sjeldent. Og Erik Tveten blir utvist for denne forseelsen av kveldens hoveddommer Tor Olav Johnsen, og dermed skal Stjernen få lov å spille i overtall. Og etablerer faktisk et såkalt powerplay, og det er René Hansen som fyrer løs fra blå. Og sekunder senere får Stjernekaptein muligheten nok en gang. Uten at det gir tellende resultat, Vålerenga vinner første periode 3-0, skuddstatistikk 14-6 i Oslo-lagets favør. Andre periode er bare sekunder gammel da pucken danser på streken under og bak Bjørge Josefsen. Så nære er Vålerenga å øke til 4-0.
Tre minutter spilt da Vålerenga slurver litt I egen zone. Ikke så ofte laget gjorde det. Her det Thomas Hansen som får muligheten mot Åke Liljebjørn. Så sekundene senere faller samme Thomas Hansen I midtsonen. Vålerenga drar seg ned I egen zone. Se nå på dette herlige oppspillet til Rune Fjelstad. Alene med Bjørge Josefsen og Rune Fjelstad tomålsskårer. Enkel og elegant avslutning av Fjelstad. Og den elegante passningen fra Niklas Gjelstedt. Og før fire minutter spilt av periode nummer to, leder Oslo-laget 4-0. Knappe halvminuttet senere blir Tom Ivar Thomsen, som skårer Vålerengas første mål, og som har vært en av overraskelsene I Oslo-laget denne sesongen, utvist for denne hektingen. Han ikke helt sikker på I hvilken utvisningsboks han skal gå, men til slutt så finner veien til den rette. Og stjernen finner også veien til et overtalsspill. Når man får I gang passningsspillet, og når man serverer på sølvfat, så det viktig å ikke bomme Stefan Persson. Minuttet senere får Jonas Hasselgaard muligheten også det I det samme overtalet. Unggutten som har spilt de siste kampene for stjernen. Men det blir for enkelt mot en så god keeper som Åke Liljebjørn. Lagen fulltallig når bekken Petter Barth Hansen får pøkken I midtsonen. Den blir litt ubesluttsom, og dermed så det Vålerenga som kan kontre. Men ikke tellende resultat denne gangen. Vi går opp mot midtveis I perioden. Thomas Hansen fyrer løs fra blå. Heller ikke det alt for vanskelig for Vålerengas siste skanse. Og så det Bjørge Josefsen tur til å vise seg fram. Øystein Olsen fyrer løs og en herlig oppvisning med snapphansken. Og stjernen spiller nummer 35. Og minutter senere så det samme Olsen som på farta igjen etter litt fram og tilbake foran mål. Og dette jo nærmest blank kasse å regne for Vålerenga-kaptein Øystein Olsen. Og Vålerenga hadde mye sjanser I dette oppgjøret og I denne fasen av kampen. Johan Brummer mot Bjørge Josefsen. Nye gode muligheter etter flott passningsspill. Vålerenga vinner pøkken tilbake. Det Patrik Englund som fyrer løs. Men nå skjedde det et eller annet med stjernelaget. Fikk litt mer selvtillit og litt mer tro på egne ferdigheter. Etter å ha brøt I Vålerengas angrep I egen zone. Får man et overgangsspill, og det Anders Kristiansen som skyter. Og nå begynner faktisk stjernen å skape litt sjanser. André Mansko Hansen direkte fra dropp. Og med 2,5 minutter igjen å spille annen periode, så blir Hans Abrahamsson utvist for denne trippingen. Og stjernen skal altså få spille I overtall. Og dette overtallet og avslutningen på perioden førte faktisk til at stjernen vant skuddstatistikken I andre periode med 11-10. Et av disse 11 skudda fra nummer 17, Anders Kristiansen. Og stjernen spilte brukbart I dette overtallspillet. André Mansko Hansen forsøker å nå Morten Finstad. Og fortsatt mens stjernen 5-4, jobber inne I zonen, vinner pøkken tilbake. André Mansko Hansen skal komme til nok en avslutning. Thomas Hansen som danser litt rundt var god I denne kampen, Thomas Hansen. Og vært en av stjernens beste I de siste matchene. Og her skal selvfølgelig André Mansko Hansen greie å løfte pøkken opp I nettaket. Vålerenga blir fulltallig, men stjernen biter seg fast I Vålerengas zone. I slutsekundene av annen periode, Thomas Hansen med pøkken. Og nok en gang det André Mansko Hansen som skal komme til avslutning. Men selv om stjernen vinner skuddstatistikken 11-10 I annen periode, så vinner Vålerenga I målprotokollen med 1-0. Fire baklengs etter to perioder kanskje I underkant av hva de verste skeptikerne hadde trodd på forhånd. Hva resultatet ble til slutt skal du straks få se når vi tilbake igjen. Da Vålerenga leder 4-0 etter de to første periodene, og I åpningsminuttet av periode nummer tre får 436 betalende tilskuere se at Niklas Barklund går på skudd. Oslo-laget for lengst seriemestere, stjernen kan ikke gå til slutspill, og dermed bar kampen prega at den ikke betydde noe for noen av lagene. Men selvfølgelig til tider så dominerte Oslo-laget voldsomt mot et lett og ung stjernelag. Men en av de som ville vise seg fram I stjernehallen var Bjørge Josefsen, som var tilbake I stjernemålet etter et par ukers fravær, og hun har gått spill hos Paul Grotnes og sykdom hos Josefsen.
Men Stjernen fikk også sine muligheter. Raymond Skovansen mot Åke Lillebjørn etter drøye 5 minutter spill av tredje periode. Og bare sekunder senere i en åpen fase av kampen er det Johan Brummer som kommer alene med Stjernens keeper. Unggutta i stjernemannskapet er ikke redd for å stå opp. Men her er Jonas Hasselgaard som får 2 pluss 10 minutter for takling bakfra. Det syns ikke Niklas Barklund om, og en rett høyre på unge Hasselgaard. Og dermed får Barklund 2 minutter for roughing. Står opp unggutta og må tåle å få en smell i ny og ne. Og dermed så spiller lagene 4 mot 4, og det var det faktisk Stjernen som beherska best. Sommerseth må sone da for at lagkameraten fikk en personlig straff på 10 minutter. Spill 4 mot 4 som sagt, og det er Morten Finstad som får muligheten for Stjernen. Og bare sekunder senere er de røde bare millimeter fra å score. Stefan Persson prikker tverleggeren bak landsmann Åke Lillebjørn. Og så nære er Stjernen en redusering. Vi er midtveis i tredje periode. Thomas Hansen setter fart gjennom midtsonen. Åke Lillebjørn styrer pucken opp til Manpower. Og så Vålerenga fra dropp. Bjørge Josefsen redder. Vi har spilt i drøye 10 minutter. Inne foran mål dukker Lubos Sikkela opp og styrer pucken elegant opp i krysset. Og Vålerenga opp i 5-0. Sjanseløst for Josefsen. En flott avslutning av Lubos Sikkela, som får lov å stå foran keeper. Og som sagt, Josefsen er sjanseløs. Avslutningen på sesongen har ikke blitt det man håpet på i Fredrikstad. Helt før sesongen starta så tok man ikke mål av seg til noe sluttspill, men slik det utvikla seg etter hvert, så lå man jo veldig lenge på den fjerde og siste sluttspillplassen. Men de siste ukene så har det rakna, og dagens kamp mot Vålerenga var nærmest et pliktløp fra de rødes side. Og man har innsett for noen matcher siden at sesongen egentlig er over. Det gjenstår 2 kamper for Fredrikstad-laget. Sparta i Sparta Amfi på torsdag, før Storhamar kommer til Fredrikstad om 1 uke. Men på tross av at overmakten til tider var stor mot et tungt Vålerenga-lag, så forsøkte i hvert fall Stjernens unge mannskap, og de skal ha honnør for at de sto på gjennom hele matchen. Bjørge Josefsen gjorde, som vi har sagt, en god kamp i mål hos Stjernen. Og utespillerne prøvde også, selv om overmakten til tider var for stor. Vålerenga vant nemlig 5-0. Stjernen gikk målløse av banen i dette oppgjøret. Jeg syns synd på Stjernen, som har så mye skader og kunne vært faktisk i sluttspillstriden. Men nå er hun vel borte fra den nå. Det er ikke noe morsomt å reise hit ned og møte et juniorlag? Nei, det er jo ikke det. Det blir ikke det samme. Men det er jo gøy å føle at den er i form og skårer noen mål og har det kult. Dere er for lengst seriemestere. Hva betyr det? Nei, det betyr vel bare at vi får godt utgangspunkt i finalene og semifinalene. Vi får 3 hjemmekamper. Det er det som egentlig betyr noe sånn sett. En medaljen, det er jo gøy å ha som en framtida, men akkurat nå så er det ikke det du sikter deg inn på. Hvordan forbereder dere til sluttspillene? Hvordan trener dere? Nå har vi trena hardt, for vi skulle hatt Stavanger Viking da, som trakk seg. Så vi har hatt en uke fri. Så vi har trena veldig hardt. Og det ser du ikke akkurat i dag, syns jeg. Men jeg er sliten, de fleste av gutta. Får dere motstand i kampen om kongepokalen? Ja, det gjør vi. Helt klart. Det blir hardt. Det er 3 bra lag, sånn som jeg ser på det. Og så er det et fjerde som kanskje er litt transportetappe. Syns jeg, da. Jeg vet ikke hva det fjerde blir, men Stjernen og eller de er jo ute, da. Sorry for den. Det blir jo Sparta eller Trondheim sannsynligvis som blir det fjerde. Sannsynligvis så blir det Sparta, sånn som det ser ut i øyeblikket. Ja, men det som blir clouet her, er vel å slå enten Frisk eller Storhamar. Det andre tror jeg går greit. Det blir en ny NM-tittel, og har tro på det? Jeg tror det blir NM-finaler i hvert fall. Helt klart. Ja, du er vel i hvert fall svett? Ja, det taper å spille mot Vålerenga. Mye knestående. Greit å gå av isen med en bestemannspremie? Ja da, men jeg håpa vi skulle være litt mer med for det. Men det er greit å få det til, ja. Det er vanskelig å spille en sånn kamp når en stiller juniorlag mot dette Vålerenga-laget? Og det ikke betyr noe som helst? Nei, jeg visste jo at jeg fikk kom til å få mye å gjøre i dag, men samtidig så har jeg ikke stått på lenge, så jeg var litt usikker på formen. Så det var ålreit å få det til da. Ja, hvordan er du fornøyd med disse 3 ganger 20? Nei, det første målet var jeg ikke helt fornøyd med, men
Jeg synes jeg har noen ålreite redninger mellom oss. Bra gjennomkjøring. Viktig å stå sånne kamper. Tror du du får stå i Sparta Amfitet torsdag? Nei, det har jeg ikke noen formening om, men jeg håper jeg får en av de to som er igjen i hvert fall, så får vi se. Men selv om stjernen til tider ble statister mot Vålerenga, så var det i hvert fall galgenhumor i garderoben etter kampen. Idrett er urettferdig, sier du? Ja, blodig urettferdig. Det er glatt på sisten her da, synd. Vi var nærme, men... Dere var jo inne i matchen egentlig hele tiden. Ja, hadde vi satt i sjansene der, så hadde det fort vært match her, så synd. Det er urettferdig. Ja, hvorfor blir idrett sånn? Nei, da var vi ikke i nærheten. Det er synd å si det. Åh? Har vi ikke sett samme match da? Nei, jeg kan le av det nå, men da ble jeg utspilt. Gjennomsnitt 30 cm høyere, 30 kilo tyngre? Ja. Ja, så kan man bruke de kiloene og lengden også, så det er et bra lag med til det. Jeg sikter deg til noen som ikke bruker kiloene nå. Nei, ja. Det er ikke noe hint. Ikke helt, da. Hvordan er det egentlig, René, å motivere seg til å gå ut og spille en sånn match som ikke betyr noe mot et lag som Vålerenga? Det er litt hardt, jeg må innrømme. Vi snakket om det før kampen, at vi må være på alerten, hvis ikke så går vi på skader og tull. Og så er det ikke noe moro å dumme seg ut for en egen publikum heller, så vi var innstilt på å gjøre en skikkelig bra kamp her, men... Det er klart det ligger i bakhuet at ikke vi ikke har noe å spille for, og jeg ljuger hvis jeg sier at ikke, om det betyr noe. Hvordan tror du det er for disse unge spillere å spille en sånn match mot et sånt lag? Både og. Jeg tror det er veldig fin erfaring. Det går jo fryktelig fort der. De gjør ting andre lag ikke gjør. Det er veldig mye å dra lærdom av. Samtidig så kan du miste litt selvtillit og møte så god lag, så det er både og. Men på sikt så lærer du mest av det. Det er to kamper igjen av årets sesong, og en av dem betyr litt ekstra. Ja, Sparta der oppe, det er suverent, så det skal vi opp og gjøre og prøve å ødelegge seg i den kommer til sluttspill. Du sov vel dårlig i natt, med tanke på at ikke du ikke satt sjansene? Jeg hadde et par bra sjanser. Det er dårlig å ikke skorpe. Men... Hadde du blitt match? Jeg hadde jo det, men det blir jo kanskje sånn når du er litt uinspirert når du går til matchen. Så... Men det er det som egentlig avgjør kampen, at ikke du skårer på sjansene du får? Kanskje. Ja, det er med å avgjøre det jo. Nei, det er. Nei, de spiller vel rundt oss og gjør vel sånn de vil med oss i dag. De gjør det. Det er ikke noe morsomt med sånne hockeymatcher som dette her? Jo, det er jo gøy. Det skjer jo litt ting fremover der allikevel. Men selv om vi møter et tungt lag, så må vi spille og trene på hele tiden og bli bedre. Kanskje i forsvarsspill som vi gjorde i store deler av kampen. Er du glad for at sesongen snart er over? Nei, like jeg skulle gjerne vært i en annen skøyter nå, i sluttspillet. Du, hvordan er det å bli kastet til ulvene da? Nei, det er hardt det. Det er jo moro. Man først får slippe det, så... Men hvordan er det å spille mot et så tungt lag som Vålerenga? Du har ikke akkurat noen tungvekter selv. Det blir tøft da, fysisk. Så jeg prøver å få lure munnen av værsetaklingen i hvert fall. Hvor mye juling? Ja, det er vel noen ganger. Få litt trøkk. Hva tenker du på liksom før en går ut til en sånn match, og du vet at du kommer til å gjøre litt vondt? Så du må jo bare stå på det. Jeg tenker ikke så mye på at du kan få vondt litt. Du har fått litt isli nå de siste matchene. Hvordan synes du det har vært? Det er utrolig moro. Kjempebra. Frister det noe til skikkelig satsing videre? Ja, gjør du det. Du blir ikke skremt og sier at nå er jeg nok? Nei, må bare trene på og videre, så se hvordan det blir. Klar for et lokaloppgjør til torsdag da? Ja, det blir moro det hvis jeg får spille altså. Skikkelig artig. Her er kveldens resultater av Stjernen Vålerenga 0-5 som vi har sett. Storhamar Lillehammer 4-0, Lørenskog Frisk Asker 1-8 og Manglerud Star Trondheim 2-3. Her hadde mange sarpinger i hvert fall, håpet at Manglerud Star skulle ta poeng, for det gir oss denne tabellen. Ikke så veldig interessant på toppen. Vålerenga 10 poeng foran Storhamar, som enn er 3 poeng foran Frisk Asker, men Askelaget er en kamp til gode. Men så har Sparta Sarpsborg 39 poeng på den fjerde og siste slutspillplassen. Trondheim har 38. Førstkommende torsdag så møtes altså Sparta Sarpsborg og Stjernen, mens Trondheim møter Lillehammer. Og når Trondheim har spilt mot Lillehammer er de ferdigspilt. Sparta Sarpsborg har igjen Vålerenga neste søndag. Så her er også intet avgjort, men alt ligger i sarpingenes egne hender. Stjernen er jo som vi ser hekta av.